Jeg heter Tine Velo Grina, jobber i Parallell som eksponeringsdesigner. Jeg heter Giri Kvidal og jobber som eksponeringsdesigner i Parallell. Jeg heter Lina Larsson og jobber som eksponeringsdesigner i Parallell og har gjort det siden 2008. Vi har vært på møte på Voice og skal lage nye arealer i fellesarealene til messe. Det de ønsker av oss er at vi kommer med ideer utifra de stikkordene de har sagt. Også at vi prøver å finne en del ting, sånn at vi har litt mer håndfast å gå utifra. Og så lage noen moodboards eller noen enkle skisser. Bare for hva vi tenker å plassere hvor. Ja. Vi har jo litt sånn klare tanker. Hva vi tenker. Hvor vi så egentlig bare rett og slett å konkretisere det. Det verker som det blir mye folk. Så vi måste ju tänka på att det inte kan vara ting som står överallt, men ändå att det blir mycket. Tema är Twilight Nature. Och det vill egentligen säga att på den här innemöta ute, inte sant? Vi ska ha det gammalt slott som grenar och mos och börjar äta sig inomar, inte sant? Ja, för de har inte gett någon budget. Vi ska komma med vad vi klarar. Men det betyr jo at i og med at det skal være mye natur, så kan vi spare en del penger hvis vi bruker mye naturmaterialer. Vi kan jo hente mye kvist, altså det skal jo være kvist som utgangspunkt. Og garn sånn, på Anders. Garn på Anders. Men altså det skal jo være sånn dødt materiale, men at vi på en måte setter det opp til å på en måte få den naturfeelingen inne da, så vi kan jo bruke mye. Men jeg har printet ut de moodboardsene her, så det kan være greit å ha med sånn når vi er oppe der, sånn at vi ser hva vi har. Så det er jo litt mønster vi har, om vi får akkurat de her, er vanskelig å si, men lignende stil da. Sånn at vi på en måte vet hva vi har. Inne i den loungen som vi pleier å bruke, så legger vi sånne marokkanske fliser. Maler bare under og legger det løst oppå, sånn at det blir gulvdekket. Den skal jo brukes opp igjen senere, så det er viktig at vi ikke setter, fester det, annet enn at det ligger løst oppå. En del krukker også her i gangen. Krabbene eføy. Eføy må vi bruke fake. Litt sittebenker, store statuer. Det må på en måte få den feelingen. Ja. Og da lager vi et miljø. Det er viktig at med en gang de kommer inn, at de får følelsen, tenker jeg. Med en gang, ja. Åh, det kommer vi få med den røken. Og så blir det som dampmaskin, så kommer det damp opp der. Og så. Anders er jo med, og han gjør alle de praktiske tingene. For det må bli litt sånn, i forhold til inngangene, så skal vi sette noen portaler med en gang du kommer inn. Der er det jo murvegger, så da er vi avhengig av å få satt opp noen fester, sånn at vi lett kan feste ting inntil. Så når vi kommer dit, så må vi bare se hva vi har, og så får vi bare gå over og se hvor vi skal begynne å sette. Så det siste tingene som er til visning får vi ikke gjort ferdig før den dagen er visning, i og med at lokalene skal fungere. Da har vi en time på oss. Superfint! Veldig bra! Da er vi helt ferdig. Jeg er veldig fornøyd. Hadde det enda bare vært så vel, for det er en del ting igjen, for å si det sånn. Så det er egentlig bare å begynne å jobbe. En lang korridor igjen. Ja. Da er vi endelig i gang. Alle de tingene som skulle leveres ble levert i går, før vi skulle starte. Det er de tingene som skal brukes litt omkring i arrangementene, er det ikke det? Jo, men det er ja, bare ta av de røde sløyfene. Men der er jo bålflaten til utenpå. Vi tenkte å ha de med masse ved, eller? Ja, med ved og store flammer utenfor når de kommer. Ja. Og den ble veldig fin da. Veldig, veldig fin. Er det en krukkegård, eller? Ja. Den, ja, hvor skal den? Den har vi med inngangen, tenkte jeg. Ja. Og her er den med steam... Dampen. Ja. Det tror jeg blir veldig fint. Og lysestakene. Men alle de små tingene får bare da sett ut etter hvert hvis vi får ut de største elementene først. Og så kan vi se her er de til kvisten, ikke sant? Sånn at vi får ut de så vi får vekk litt kvist, så vi får begynt å arbeide her. Og løvene. Ja. De står jo, blir stående på catwalken. Ja. Så modellene kan... De blir på catwalken? Ja. Ja. Så de skal bruke de litt sånn. Men hvis vi begynner med trærne da, og prøver å lage en mal av de sånn at vi får på en måte få strukturen, og så kan vi gå over med eføen til slutt, og så legge den innimellom som siste finish liksom. Ja. Og få tatt vekk strikken. Dekke stripsen. Ja, men da prøver vi å begynne med deg. Ja. Superbra. Bra. Jeg leter efter den perfekta kvisten. Oh, ja. Jeg gleder meg veldig til definisjonen av den perfekte kvisten. Jeg tror... Here it is. Den er kanskje ikke så bøybar da. Vil du ha noe som er tunnere i toppen? Kommer litt an på langt ned vi legger den. Sånn når vi jobber med utstillinger, så er det jo det viktigste som syns. Sånn at
Hva som på baksida eller det som ikke syns ikke fullt så farlig. Skal vi prøve med litt EFE bare for å se hvordan det funker i de kvistene? Vil du ha de store? De som her? Det i hvert fall litt på avstand sammen med den kvisten. Jeg tror vi bare må prøve å få den opp og så se hvor vi skal skjære hullene hen. Men hvis vi tar akkurat der i skjøten. Ja, nå vi tilbake i slottet vårt, og denne gangen vi ferdig. Nå har vi fått på plass det vi vil, og håper at det ser ut som et gammelt slott som naturen har begynt å spise seg inn på. For det det vi prøver å få til her. Vi har holdt på siden november med første planleggingsmøte der vi kom her på Voice og fikk en idé om hva vi skulle gjøre. Vi har gitt skisser til kunden med hvordan vi har lyst til å ha det, og ja, sånn ble resultatet. Vi er veldig, veldig fornøyd. Kunden er også fornøyd. Her har vi brukt damp for at det skal se litt sånn mystisk og skummelt ut. Vi har også gamle steinbenker og vintage sånne statuer sånn for at det skal skape den stemningen som vi har lyst til her på slottet. Levende lys er jo alltid viktig. Ja, det ble sent i natt for å bli ferdig, så vi holdt på til 2. Så vi kjenner at vi er ganske trøtte nå. Men når man holder på, så merker man ikke, for da er man så giret og adrenalinnivået er høyt, og man merker ikke om man er trøtt, men det kjenner man litt dagen derpå.